Min barndomsverden var dekket av snø, og over snøen hvilte en stor kald stillhet. Svarte fugler hang lydløst der oppe i stillheten, og på snøen nedenfor gikk folk omkring på ski, både hit og dit og tilbake. Og hvis noen hadde gått dit før, til Ammerud gård for å hente melk eller hvor de skulle, da hadde man et spor å følge. Men hvis ingen hadde vært der den dagen, la man i vei og laget et nytt spor. Et skispor. For den gang hadde man ski som kunne bære en voksen mann med vinterfrakk opp på snøen. Og mannen var det første mennesket på den hvite flate. Sånn var det i min barndomsverden, da verden var ung og snøen var kald og dalte ned fra himmelen. Nå lager man snø av plastikk og sukker og skyter den ut med kanon. Og intet menneske er noen gang det første menneske i skogen, for først må det gå en maskin der som lager en vei mellom trærne, og oppå der kan skiløperen danse omkring som en bredbent kalkun, og ingen vet hva han egentlig skal med ski. Hvorfor sykler han ikke gjennom skogen når det allikevel er en vei der? I min barndomsverden gikk alle seint. Men noen gikk enda seinere, og når han som gikk seinest ble tatt igjen av en som ikke gikk fullt så seint, da gikk han som gikk seinest ut av sitt spor og slapp han andre forbi. Og begge løftet på hatten og sa, du er ute og flyger du au. Og han som ikke gikk seinest, den andre, sa, jeg har ikke stunder til å tale åt deg, for jeg er med i dette holmenkollrennet helt kjim til kjerringa, sa han. Og gikk videre, for han kjente kona til han som gikk seinest. Han hadde kanskje gått for presten sammen med kona, eller de var i slekt. Nå går noen på ski, på én ski. Snart blir det et forbund for dem som vil gå baklengs på ski. Eller det blir en øvelse hvor de skal hoppe på ski med hodet ned eller med hjertet i halsen. Eller et VM i å gå på ski uten ski, akkurat som alkoholfritt øl. Hvis du skjønner hva jeg mener. Eller skitennis, eller... I min barndomsverden hadde man ski med en slags bøy oppover. Ytterst, foran. Og skiene var sånn at de kunne bære en mann oppå snøen, selv om denne mannen hadde vært og hentet jordmor og bar henne hjem på ryggen. Det var derfor man hadde ski i min barndomsverden, fordi det var mulig å gå oppå snøen. Og etterpå bar han jordmora tilbake samme vei. Da var det kanskje blitt natt. Og mannen var det eneste mennesket på den store blå flate. Og to kråker satt svart og lydløse på en gjødselhaug. Og langt der borte på den andre siden sivet det gult lys ut fra vinduene hjemme. Og mannen stanset kanskje og ropte lavt ut i den store kalde stillheten. Det blei en gutt. Og stillheten hvisket tilbake. Gratulerer. Vær god mot guttungen.